denne timen så har vi hatt litt tradisjonelle ringdanser og rytmeøvinger og litt lekbevegelse til musikk. Og det gjør vi for at studentene skal lære å lære vekk til barnetrinnet i grunnskolen. Og så prøver vi å uforliggjøre dans. Det er kanskje noe som folk kvir seg til å ha, men det trenger ikke være vanskelig. Du trenger ikke å kunne mange steg for å undervise i dans. Det å være kreativ og bruke musikken. Vi hadde litt ringdanser som per sjuspring. Og vi brukte kjæringer med staven. Og dette er danser som vi kommer til å bruke når vi skal innlære i andre pardanser senere. For å lære steg på en lett måte som vi skal igjen bruke senere. For eksempel hersmet er en dans som har på en måte en del samme steg som polka. Hva synes du om denne timen her? Nei, det var spennende. Det er vel kanskje ikke det jeg liker best, men det var kjekt. Det var noe nytt. Det var noe nytt, det kan vi si. Jeg synes det var kjempekjekt. Det var veldig annerledes og veldig, veldig mye bedre trim enn det jeg hadde trodd. Men alt i alt så var det veldig kjekt.